Hva skal vi finne på for noe da? Kan ikke du komme på noe gøy vi kan gjøre der, Rambo? Du liksom den kreative av oss. Kanskje vi skal se på en serie? Skal vi starte på en serie sammen, eller Rambo? Eller skal vi bare slappe av i sofaen og høre på en podcast? Eller skal vi spille et spill? Kunne også tatt et deilig varmt bad da? Kanskje et fotbad hadde vært deilig? Skal vi ta et fotbad, Rambo? Du vet det, Rambo. Folk liker deg, og ikke meg. Det er rart med det, men noen ganger får jeg liksom feelingen at du ikke liker meg, du heller. Ja da. Hei, hei, sånn. Oi, sånn. Oi, der, oi, da. Oi. Oi, sånn. Ja, litt. Var litt fettet til panne. Var litt fettet til panne, Egil. Noen av dere kanskje sett den forrige gangen vi var her. Hvis ikke du har sett den, da kan du trykke linken i bio. Link i bio! Har du noen handelliste for i dag, eller, Egil? Steroider og knark skal jeg glad. Ja. Maximat. Vil du høre min handelliste? Ja. Jeg skal kylling, kjøtt, tøymykner, og så skal jeg ha neglefil. Er det man drar man til Sverige for å kjøpe neglefil? Ja, jeg gjør det. Ja. Ah, nå ble det veldig fettet igjen. Du må dusje ofte, tror jeg. Det er godt, vet du. Veldig fett, Egil. Hallo? Ja, hallo, jeg blir en sånn dritgøy varme. Er voksen smak? Er voksen smak? Er fuck, vet du hva jeg har glemt, eller? Neglefil. Det eneste du kom for. Jeg løper inn og sjekker det. Vet du hva, Egil? Jeg trenger faktisk en sånn neglklipper også, for den jeg har er sløv. Ja da. Her har den det sikkert, vet du. Da drar vi hjem da, Egil. Ja. Hvis vi kommer hjem. High five. Det er sånn man gjør, vet du. Født med ski på beina. Nå har de registrert at du har vært på denne turen her. Det har de fanget opp på mobildataen din. Så når du kommer hjem nå, så vil du få masse sånn der reklame på Facebook. Reklame om hva da egentlig? Ja, for ski og Kvikk Lunsj og solbriller og... Man må tute med de ulver som er ute. Man må tute med de ulver som er ute. Kom deg ut og vis all verden hva du kan. Nei! Det er ikke mulig. Altså, her er det altså reklame om nye ski inne på Messenger-appen min. Det har ikke vært der før. Coming off that high, it's a double deck. Wrapped around some funk in the trunk. I got the Mossberg pumping, about to jack a pump. And when that sickness hits, I'm like a new stage. Watch my bank hit the dank, load the gank, make the... Pill a nigga's capping and I'm soft. Der, vet du. Feteste bussen i år. Det er kul, da. Fuck, crazy, crazy ass bus. 10 poeng til du. Ikke bedre, vet du, å kjøre Tesla hjem. Jeg skal si i hvert fall 20 ganger i filmen at det er Tesla. Åh, håndtakene gikk ut. Kan du ta håndtakene inn igjen, og så ut igjen? Tesla, fy faen! Gjør den det der helt av seg selv? Nei. Er det en knapp, eller er det sveiv? Nei, det er sveiv. Fy faen, dette er Tesla, ass. Blir ikke med Tesla, dette? Ja, Tesla. Tesla? Ja. Åh, der er Rygge Rådhus! Der er Rygge Rådhus! Litt løsmiddelskadet. Teslaene lager jo ikke noe bråk, og lukter godt, og... Det er Tesla. Åh, dette må du se, Halve. Vi skal jo bort til laden opp. Den der gjengen som står der. Der har du sekten, Tesla-sekten. Dette her er ganske kvalm plass. Det er Tesla. Det er helt riktig. Du lader, og så går du på Circle K i mellomtiden. Ja. Faen smart, ass. Så blinker det der, ja. Nå var det sånn det var. Sånn er det. Den er veldig fin, den Teslaen din, da. Tesla koster jo ganske mye penger, da. Hvor mange penger har du? Bare spør hva han tjener i året. Hva tjener du i året? Jeg ser jo at du er sånn som liker å flekse litt, fordi den lommepungen her. Tiger of Sweden. Fy faen. Sånn er det. Tesla og Tiger of Sweden lommepung. Hva er det? Nå skal vi tilbake til Tesla-parkeringsplassen, så skal vi stå og prate om Teslaen og sparke dekket. Hæ? Jeg skal få et barn som heter Tesla, skal jeg få en hund som heter iPod. Skal vi sparke litt i dekket, eller? Før vi går inn.
det er luft. Det er luft til den. Jeg tror teftingen er løs. Syk pinsel på flesk og duppe! Og så drar den ut. Fan, det er insane, ass. Helvete, så kult det med Tesla. Ja, Tesla fett. Tesla fett, ass. Det Tesla. Vi ses på folk, hei! Hei, hei! Grabberna grus! Vindu går opp på en av den knappen her, det ikke sveiv engang. Det Tesla. Adios, motherfuckers! Det fett, ass! Tesla, motherfuckers! Tesla, for faen. Kjøtt, fy faen. Vet du hva jeg synes Tesla burde få til? At man slipper sele. Det fanns jo før på gamle amerikanske biler. Men det ble jo aldri Det fantes Tesla. Før at det ikke var sele? Ja. Det Tesla. Jeg skal bare blogge litt bak her nå. Yes, da sitter jeg bak i Tesla. Den lukter godt. Det luft i dekkene. Det tak. Et tak? Ja. Vi har kjøpt en 14 flaske fond. Ja. Fond er veldig dyrt. Vi kjøpte det. Veldig fettete. Vet du hvem som også fettete på nesa? Nei. Egil. Fett mule. Det veldig sant, for det mule, det fett. Det Tesla. Det litt tøft med Tesla, da. Jeg var ute og hasla, men så satt det på film oppe scenen etter. Snuten har ikke noe annet for meg enn tredommer. En gang satt jeg inne, en hel sommer. Du vet at NRK PT er smått på T-banen. Betaler du ikke? Du blir hyggelig med meg. Slenger opp game time. 247, 247, 247. 247, 247. Striking through the deuce with a bully in my mouth. The nigga with the rap for atheism is deep death. In this fight, dick, the nigga with the sickness. A nigga with hella enemies, I was cool in 86. Based on the fact I put it on my motherfucking fuck. There's another day in the right from the side. Ah, fy faen, du er vondt. Hva sier du, Rambo? Er det deilig å være ute igjen? Hele vinteren har du vært inne, og endelig kan du komme ut igjen. Er det ikke deilig? Jeg glemte kaffe, vet du. Det er så deilig, vet du. Med kaffe. Lunka. Det er nydelig, vet du. Da kjenner man smaken bare bedre. Det som er greia med deg er at du mjauer ikke. Du breker sånn som en sev. Ta en tur ut, du. Men ut med deg. Ja, nå tar du en fugl. Ah. Jeg har lyst til å gå en tur eller noe. Gjøre et eller annet. Du er med på hva som helst. Skal vi ha gutteseks? Det er folk med jobb, Dennis. Det er derfor de driver å stresse frem til folk her. Ja. Det er folk med jobb. Men hvorfor er vi her da? Nei, vi skal bare gå på tur. Å, ja. Dette er det vi kan. Lurer på om det er mulig å gå på isen, ja. Da kan man jo halvere ruta. Dette var jo bare sur. Nei, det der ser uttrykt ut egentlig, ass. Her vannet ligger oppå. Ja, vi prøver. Er det trygt å gå på isen? Altså, jeg ville jo ikke gjort det. Men kan vi gjøre det? Jeg ville ikke anbefalt det. Trikset bare går litt kjapt over der det er mørkt. Ja. Nå drar vi hjem igjen. Det gjør vi. Tesla. Tor Håkon, han har gitt oss koordinater til en bunker! Ja. Og nå skal vi se om vi finner den bunkeren. Prøver å finne den usynlige skoen. Og så skal vi legge inn vår egen sko. Ja. Han kommer seg inn, eller? Ja. Da ble det eventyr, da. Sjukt, da. Ja. Hvordan kan det gå? Jeg vet ikke. Stem, ja. Her ser det som det stopper. Ja. Okay.
Ja, det flott, vet du, med uansvarlig storebror. Nå vi på toppen av den store bakken. Og tøft da, Rubs. Ja, den var stor. Ok, jeg later som ikke noe. Det er ringepig challenge på Nordic Screens. Oi, sjekk der da, Ruben. Det er trekrem. Det var stedet på Japanese style. Nei, noe så fint fast. Det er deilig, vet du. Halla! Skal vi på rånetur? Ja, nå skal vi råne. Vi er fans, og nå skal vi dra på meet and greet. Lovbrudd med en gang! Fuck is all shit! Fuck! Hummer! Kanari! Mitt navn er Joakim, jeg skal vise dere hvordan du kjører bil i Oslo. Kan du fortelle hva du driver med til vanlig... Drifter! Drifting er det sånn der å møte sånn tilfeldige menn på rasteplasser langs veien i Hedmark og sånt. Jeg vet ikke hva du tenker for noe! Sånn, jeg drifter! Jeg ligger med bilen, ja. Kroppen er veldig elastisk. Kroppen er veldig elastisk. Men har du funnet deg spesialmiksen av Tropical Lime og Granbar? Ja, det er Jottersen spesial. Jottersen spesial. Jokersen spesial. Det bygget der vil jeg inn i. Det er tomt. Så mannen fekta med en pinne. Jeg er her! Å nei, nå er det masse folk der. Jeg må tisse. Jeg har aldri rånet, og jeg har aldri vært på et meetup. Power! Vent da, vent da, vent da, kom, hopp inn, hopp inn. Det er bonde familien. Han kan fullstampe av bil, da. Er vi over sjansegrensen allerede? Ja. Er det flask? Kan vi ikke bare stå der, da? Det skal jeg med. Det er lovlig, det der er fullt, det der er lovlig, det må være. Det var det beste meetup i år, det var i bilen til Jottersen. Jeg er fornøyd nå. Ja, hva skal vi si da? Jeg skal kanskje begynne med YouTube. Gjerne si hva dere har lyst til at jeg skal gjøre. Dansing! Han, ja, det blir sikkert mye av det. Hvor ble det Jeppe? Jeg tror ikke det er betaling nå. Nei, det er jo 6-17. 6-17? Det er gratis! Kroppen er veldig elastisk. Nei, grunnen bare løp. Er det noen av dere som egentlig har tenkt å gå inn i studio? Nope, nei. Vi har jo de båndene her, skal vi bare gi det til noen kids? Fuck dress! Fuck særefra. Hæ? Jeg kan med da, det er masse fucking money. Rush! Ja, det er Jeppe jo! Jeg bare... Veldig føttete, Egil. Jeg vil elsker Kaspar. God brus. Jeg vet ikke om du ser det på kroppsspråket mitt, men det veldig uttatt. Se hvor utrolig fettete panna han har. Å, herlighet! Det er viktig, folkens, å dusje. Dusje. Hei, velkommen til Kong Halvor sin vlogg. Det var veldig deilig, takk. Barack Obama. Hei, hei! Veldig fettete! Ok, jeg er hangover som faen, men man må på jobb, vet du, til og med jeg må det. Nå står jeg og gjør ferdig årets siste russebuss. Beverly Hills purk, det er jo ikke verst. Å lage 100 kvadratmeter kunst på en klein søndag. Hva gjør du når du er klein? Så tenker jeg jo egentlig at dette her er en helt ok måte å avslutte denne vloggen på også, jeg da. Sånn. Da gjenstår det egentlig bare å signere, da. Så er vi ferdig. Endelig. Så vi skal gjøre det på denne siden her. Der borte. Det er fint. Vi kan bruke den boksen her. Det går bra, det. Tror jeg faen meg vi er ferdig. Yes, ass. Tom.
Da var det endelig søndag her I heimen også. Jeg håper du likte filmen min. Husk å følge med videre. Mange nye pek og sprell. Ja, det var sånn det var. Jeg tror jeg bare blir liggende her. Det ikke noe vits å følge med videre. Det var sånn det var. Ja, det var sånn det var. Hva likte du best I filmen min? Skriv I kommentarfeltet. Det ikke vits å følge med videre. For jeg kommer ikke til å gjøre noe mer. Jeg skal bare ligge her. Neida. Nå filmen ferdig. Jeg kan ikke ligge her og sove. Hakker tid til det. Nå sommeren endelig tilbake igjen. Og jeg skal lage masse jævla video til deg. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra.